Us, jeg skal arrangere gallaen på min måte. Hvem har sagt at regler det samme nå som før? Lukk opp porten! Så de som lager nye har stått frem med sin valør. Ha tro på deg selv, det vil styrke ditt sinn. La ditt hjerte gi svar, andre følger deg inn. Takk, tusen takk. Deres høyhet, dette vil ikke kongen tåle. Du skal invitere hertuger, grever og aristokrater. Ja, men det skal jeg også, sammen med alle mine venner i landsbyen. Takk skal du ha. Deres høyhet, det vil jeg fraråde på det sterkeste. Det rett og slett visse ting man ikke gjør. Kanskje tiden snart moden til å prøve noe nytt? Så strekk deg mot sky, det ikke så langt. Ditt hjerte i svar, og din drøm Selskapet har sannelig bruk for litt hjelp. Vi tar desserten først. Ingen spisker! Akjak elsker sjokolade! Sjokoladepudding? Ja, det høres godt ut. Sand eller beige? Hvilken foretrekker du da? Rosa!